Hei, navnet mitt er Linn Maria Magre Grande. Jeg er rådgiver ved Skrivesenteret. I tillegg så er jeg norsklærer ved Charlottenlund videregående. Jeg har også vært med på FYR-prosjektet og vært en av koordinatorene for norskfaget. FYR har vært et omfattende nasjonalt prosjekt med målsetting om at flere elever skal fullføre på yrkesfaglig utdanningsprogram. Ansvaret for å nå målet ligger nå lokalt på hver enkelt skole. Elevene skal komme ut av skole og læretid med en solid fagkompetanse for fremtiden, som stolte fagarbeidere og aktive medborgere i samfunnet. For å nå målene trenger vi læringsressurser som binder programfag og fellesfag sammen. Elevene skal oppleve at programfag og fellesfag ikke er to atskilte verdener, men at fagene kan støtte hverandre for å gi elevene en helhetlig kompetanse. Elevene skal utvikle den kompetansen som kreves av dem i fremtiden. De må lære både teori og praktiske ferdigheter. De må beherske begrep og språk som hører til fagene. Tverrfaglig samarbeid krever møteplasser. Skolen må legge til rette for møtetider og møtesteder. Et sted å starte et tverrfaglig profesjonelt læresamarbeid er å nærlese læreplanene sammen. Kompetansemålene i norskfaget gir ikke bare mulighet til samarbeid, men de krever det i stor grad. Og tilsvarende så har yrkesfagene kompetansemål som ligger tett opp til norskfaget. Å styrke elevenes grunnleggende ferdigheter er et ansvar som ligger hos alle faglærere. Det er sjelden vi jobber med bare én av ferdighetene om gangen. Likevel skal vi denne ressursen la skrivinga være i forgrunn for et tverrfaglig undervisningsopplegg mellom bygg- og anleggsteknikk og norskfaget. Skriving er en nyttig læringsressurs i alle fag, både for å tilegne seg kunnskap, og for å presentere den for andre. I læreplanen for bygg- og anleggsteknikk er skriving og muntlige ferdigheter plassert sammen. Her velger vi likevel å se nærmere på hva skriving på bygg- og anleggsteknikk innebærer. På VG1 står det følgende. Det innebærer å kommunisere med kunder, kolleger, leverandører og andre samarbeidspartnere. Det innebærer å dokumentere arbeidsprosesser, produkter og tjenester som skal leveres, og å dokumentere egen læring. På VG2 byggteknikk står det følgende. Det innebærer å kommunisere med ulike samarbeidspartnere, å diskutere og vurdere faglige løsninger på arbeidsprosesser, og å dokumentere arbeidsprosesser fram til ferdige produkter. Kravet om å kommunisere og presentere kunnskap går igjen i programfagene, ikke bare på bygg- og anleggsteknikk, men i alle yrkesfaglige utdanningsprogram. Å skrive fagtekster gir elevene trening i å sette ord på kunnskap de har tilegnet seg, på verksted og i utplassering. Fagskriving krever også at en behersker fagspråket. På yrkesfag så foregår det en del skriving. Noe av skrivinga er mer uformell, og det elevene skriver skal ikke alltid vurderes av læreren. Hensikten kan være å klargjøre forkunnskap til elevene, og finne ut hva de trenger mer kunnskap om, eller å skrive for å lære nytt fagstoff. Tenkeskriving passer godt som oppstart for et større skrivearbeid. Skrivinga blir et redskap for kunnskapsutvikling. Flere av kompetansemålene i norskplanen er knyttet til språk, begrep og teksttyper i elevenes yrkesfag. Elevene skal kunne skrive tekster med tema og fagterminologi som er tilpasset eget utdanningsprogram. Etter mønster av ulike eksempeltekster står det i læreplanen for norskfaget. I tillegg skal elevene bruke fagkunnskap og fagterminologi fra eget utdanningsprogram i samtale, diskusjoner og presentasjoner. I norskplanen står det videre at elevene skal kunne gjøre rede for argumentasjon i andres tekster og skrive egne argumenterende tekster. Slik jeg ser det, er det relevant å jobbe parallelt med disse to kompetansemålene. Elevene kan skrive argumenterende tekster med tema og fagterminologi fra utdanningsprogrammet sitt. Å lære å skrive argumenterende tekster krever at læreren gir eksplisitt skriveopplæring. Det vil si at læreren må modellere og vise elevene hvordan man kan skrive teksten. Hva er en argumenterende tekst? Hva kreves av faginnhold og struktur? Her må programfaglæreren og norsklæreren bli enige om hvem som gir denne opplæringen, og hvordan. Med utgangspunkt i fagenes læreplaner og fagenes egenart, vil det nok være norsklæreren som gjør dette, men dette må involverte lærere bli enige om. Dersom vi da skal gi en tverrfaglig skriveoppgave mellom bygg- og anleggsteknikk og norskfaget, og vi sier at elevene skal skrive argumenterende tekst, hva er det da elevene kan skrive om? Jeg satt meg ned sammen med to byggfaglærere, og så diskuterte vi hvilke kompetansemål
som kan egne seg til argumenterende skriving. På VG1 så kommer vi fram til 4 forslag. Elevene kan argumentere for valg av egnede verktøy og maskiner knyttet til enkle arbeidsoppgaver innenfor bygg- og anleggsteknikk. De kan argumentere for valg av materialer som er økonomisk og miljømessig forsvarlig. Riktig bruk av ergonomisk arbeidsteknikker og arbeidsstillinger. Og de kan argumentere for hvorfor man skal foreta risikovurderinger og utføre arbeid etter regler for helse, miljø og sikkerhet. På VG2 byggteknikk så landet vi på 2 forslag. Her kan elevene enten argumentere hvorfor man bør vedlikeholde verktøy og utstyr, eller de kan gjøre rede for fagenes historiske utvikling og diskutere deres betydning i et samfunnsperspektiv. Skrivetrekanten er nyttig for å avklare ulike skrivesituasjoner i skolen. For at skrivinga skal oppleves som meningsfull for elevene, er det viktig at lærerne har tenkt grundig gjennom oppgavene som elevene får. Hva er hensikten med skriveoppgaven, og hvordan skal dette kommuniseres til elevene? Skrivetrekanten deler skrivinga inn i 3 aspekter. Formål, innhold og form, og den illustrerer sammenhengen mellom dem. Formålet med argumenterende tekster er å overbevise leseren ved hjelp av ulike argument. Hvem er det eleven skal overbevise? Ja, det kan jo være læreren eller medelever. Og dersom vi løfter skrivinga inn i et fremtidig yrke, så kan mottakeren være sjefen, kolleger, kunder, leverandører eller andre samarbeidspartnere. Her ser dere den tverrfaglige skriveoppgaven som jeg har mest erfaring med, og som jeg har brukt sammen med flere klasser på VG1 bygg- og anleggsteknikk. Elevene skal altså skrive en tekst der de argumenterer for hvorfor man skal foreta risikovurderinger, og de skal utføre arbeid etter regler for helse, miljø og sikkerhet. Formålet her er å overbevise en kunde eller en kollega. Vi bruker femavsnittsmetoden, og innholdet handler da om risikovurderinger og helse, miljø og sikkerhet. Her ser dere en annen skriveoppgave. Her skal elevene skrive en tekst der de argumenterer for valg av materialer som er økonomisk og miljømessig forsvarlig. Formålet her kan være å overbevise en kunde eller en kollega. Igjen så bruker vi femavsnittsmetoden. Og innholdet så handler det om valg av materialer som er økonomisk og miljømessig forsvarlig. Her diskuterte vi også at den kan være relevant i flere fag, som naturfag og samfunnsfag, dersom man jobber med tema bærekraftig utvikling. Programfaglæreren og norsklæreren bør samarbeide om hele skriveprosessen, fra idéutviklinga til eleven har et ferdig produkt som kan presenteres og få en sluttvurdering. For å utvikle elevenes skrivekompetanse er det lurt å bruke skrivestrategier og dele skrivinga inn i ulike skrivefaser. Skriving er en prosess som tar tid, og det kan være nødvendig å forklare dette for elevene. Jeg har også hørt mange norsklærere si at de har fått timer med elevene til å få jobba godt med skriveopplæring og dybdelæring. Fordelen med at programfaglærere og norsklærere samarbeider er at man får flere timer til rådighet og kan jobbe godt med alle skrivefasene uten å bruke for mange uker på en skriveoppgave. Den første fasen er førskrivingsfasen. Her handler det om å klargjøre oppgaven og skrivesituasjonen. For å kunne skrive en argumenterende tekst så må elevene ha kunnskap om hva det vil si å argumentere. Og som en del av førskrivingsfasen så jobber vi med tema argumentasjon i norsktimene. Vi leser noen argumenterende tekster og diskuterer hvorfor det er viktig å kunne argumentere og ulike måter man kan argumentere på. Og for å kunne skrive en fagtekst så må man ha kunnskap om det man skal skrive om. I førskrivingsfasen jobber vi med både lesing, samtaler og skriving for at elevene skal innhente informasjon og bygge kunnskap om emnet. Dette kan gjøres både i programfagstimene og i norsktimene. Til enkelte emner kan det også være aktuelt å se filmer for å innhente informasjon. I norskplanen så står det at elevene skal skrive tekster etter mønster av ulike eksempeltekster. Her har vi brukt en elevtekst og modelltekst for argumenterende skriving på byggfag. På nettsida til Skrivesenteret så kan du laste ned denne modellteksten og bruke denne undervisninga. Å gi rammer for skriving handler om å gi støtte til elevene på en slik måte at de kan se for seg teksten de skal skrive. En skriveramme kan være nyttig for å strukturere tekstinnholdet i en tidlig fase av skriveprosessen. Det kan være vanskelig for en del elever å fylle et tomt ark, og skriveramma og startsetninger kan være en hjelp for å komme i gang med skrivinga. For å skape gode læringssituasjoner er både lærer og elev avhengig av at de vet hva som skal vurderes, og hvordan det blir vurdert. Her så har vi brukt et eksempel fra Utdanningsdirektoratet for argumenterende tekst i norskfaget. Uansett om man velger å bruke disse kriteriene eller ikke, så er det lurt å samarbeide med kolleger og diskutere hva elevene skal lære,
og hva som kjennetegner ulik grad av måloppnåelse. Og deretter gjøre vurderingskriteriene kjent for elevene tidlig i skrivefasen. Og da har vi kommet til selve skrivefasen, og den handler om å prøve å utvikle et førsteutkast, og så komme i gang med skrivinga. Her kan da elevene bruke skriveramma. Elevene kan skrive teksten i deler. Man trenger ikke nødvendigvis å starte med innledninga, men kanskje starte med et avsnitt i hoveddelen. De bør sammenligne sin egen tekst med modelltekster underveis i skrivefasen. Elevene kan også gjerne samskrive. Og med samskriving så mener jeg her at flere elever, to eller tre, er sammen om å skape en felles tekst. I samskriving er elevene en viktig støtte for hverandre, og dette kan være en god strategi for å skape motivasjon og mestring. Samarbeid om tekstskaping fører til økt bevissthet om hva vi gjør når vi skriver. Og flere studier viser at samskriving har en positiv effekt, både på elevenes motivasjon, men også for elevenes skriveutvikling. Et viktig kompetansemål i norskplanen er at elevene skal kunne vurdere og revidere egne tekster ut fra faglige kriterier. Nå skal vi se nærmere på hvordan dette kan gjøres. Respons det kan bli gitt på ulike måter, både muntlig og skriftlig. Her må man nesten vurdere hva som er mest hensiktsmessig for den enkelte elev eller for den enkelte klasse. Det viktige er jo at responsen er forståelig for eleven, og at det settes av tid til at elevene får lese eller høre tilbakemeldingene fra lærerne, slik at han kan nyttiggjøre seg responsen. Dersom du har lyst til å lære mer om respons, så finner du en artikkel på nettsida til Skrivesenteret som heter 5 teser om funksjonell respons på elevtekster. Her så ser dere hvordan læreren har gitt respons på førsteutkastet til en elev. Den responsen elevene nyttiggjør seg mest av, det er den som blir gitt mens elevene er i skriveprosessen. Og både programfaglæreren og norsklæreren bør gi respons. Og det ideelle er jo om begge lærerne kan være til stede samtidig i deler av skriveprosessen. Elevene bør også øve seg på å gi elevrespons eller å vurdere sin egen tekst. Min erfaring er at dette fungerer best når elevene får bruke en sjekkliste eller et såkalt responsark. Det å gi og få respons fra medelever kan oppleves mindre skummelt når elevene skriver en tekst sammen. For at elevene skal kunne nyttiggjøre seg av responsark, så må elevene forstå hva de skal se etter og hva det betyr. For eksempel, når elevene blir bedt om å vurdere om alle avsnitt har en tydelig temasetning, ja, da må læreren være sikker på at elevene forstår hva en temasetning er for noe. Her ser du et førsteutkast til venstre, der elevene har fått respons fra læreren. Og til høyre så ser du hvordan eleven har ført inn kilder, som var noe av det som eleven fikk respons på i dette førsteutkastet. Så er det sluttføringsfasen, altså siste finishen elevene skal gjøre på tekstene sine. Det er kanskje her en del elever har det litt travelt og hopper over, for eksempel dette med å bruke tekstbehandlingsverktøy, så kan man hjelpe dem litt med rettskriving. I denne ressursen så har vi sett nærmere på argumenterende skriving. Det er selvsagt andre teksttyper som også egner seg godt til tverrfaglig skriving. Ved å ta utgangspunkt i skrivetrekanten og ha fokus på formålet med skrivinga, så kan lærerne diskutere seg fram til hvilken teksttype som egner seg best. Skrivinga trenger heller ikke være et mål i seg selv, men det kan fungere som en del av arbeidsprosessen, når elevene f.eks. skal forberede en muntlig framføring eller lage en digital presentasjon. Det er mulig å gjennomføre tverrfaglige skriveprosesser. Det krever at det settes av tid til planlegging, gjennomføring og vurdering. Vi har alle et felles ansvar for å styrke elevenes skrivekompetanse. Skriving er en prosess som tar tid, og ved å samarbeide om skrivinga på tvers av fag, så gir vi elevene mulighet til å bruke litt mer tid på tekstene. På nettsida til Skrivesenteret så kan du finne flere ressurser om skriving som du kan laste ned. Ja, da håper jeg at du har fått noen tips til hvordan du sammen med kolleger kan utvikle et tverrfaglig skriveopplegg, og hvordan dere kan jobbe med de ulike skrivefasene. Lykke til!